Har du opplevd å vært på en fest, hilst på noen og glemt navnet så snart samtalen er i gang? Hvorfor er det egentlig så vanskelig å huske navn? For å forstå det skal vi se nærmere på hvordan hukommelsen fungerer. Mange tror at hukommelsen fungerer som en av- og påbryter. I stedet så er hukommelsen en prosess som består av sansene, oppmerksomheten, arbeidshukommelsen og langtidshukommelsen. For det første må det du skal huske bli registrert av sansene. Du kan ikke huske noe du ikke har sett eller hørt. For å huske et navn over tid, så er vi nødt til å overføre det til det vi kaller langtidshukommelsen. Forrige helg for eksempel, så var jeg i et stort bryllup, og jeg må innrømme at jeg glemte opp til flere navn. Ofte så skyldes det at det er mye støy, og dermed så hører vi ikke navnet som blir sagt. Men selv om vi hører navnet, så kan vi bare huske det vi retter oppmerksomheten mot. Andre ganger så glipper nok navnet som følge av stress. Kanskje du har opplevd å komme for sent til en fest en gang. Du skal hilse på en rekke nye personer mens du enda er stresset over å ha kommet for sent. Da er det vanskelig å huske navn. Stress er oppmerksomhetens og dermed hukommelsens aller største fiende. Til slutt er arbeidshukommelsens begrensede plass en grunn til at mange opplever det vanskelig å huske navn, særlig i større arrangementer hvor det er mange nye. La oss si at du først hilser på Gunnar, og så skal du hilse på Nina, Emil, Alf og Ståle. Da vil Gunnar snart være forsvunnet på grunn av den begrensede kapasiteten til arbeidshukommelsen. For å huske et navn over tid må det lagres i langtidshukommelsen. Det er først da vi virkelig kan huske et navn. Det er tre ting som bidrar til at vi kan lagre ting i langtidshukommelsen. For det første, repetisjon. Det er lettere å huske ting vi gjentar eller repeterer flere ganger. Mange amerikanere jeg har møtt er jo eksperter på det her. De hilser på meg og sier «Andreas, ja, nice to meet you, Andreas». Og samtalen går sin gang, og vi skal kanskje avslutte samtalen, og de sier på nytt navnet «Andreas, see you later». Jeg vil garantere deg at hvis du gjentar navnet tre ganger i en samtale, blir det lettere å huske. For det andre, følelser. Følelser gjør det enklere å lagre ting i langtidshukommelsen. Dette har jeg utnyttet i det siste. For eksempel hvis jeg er usikker på hva navnet til en person var, så bare prøver jeg meg frem. Var det Geir du het? Nei, det var Gunnar, sier personen. Det vekker ofte en pinlig følelse hos meg, og gjør at jeg helst ikke vil glemme det igjen. For det tredje, assosiasjon. Tenk deg for eksempel at Gunnar har runde kinn og minner om en gris. Gunnar gris blir en assosiasjon. Tenk deg om Gunnar oppdaget at du brukte ordet gris for å huske navnet hans. Det ville vært flaut. Det er vekk en følelse. Det blir definitivt enklere for deg å lagre navnet. Til neste gang du er på fest og skal huske navn, se om du kan gjenta navnet tre ganger under samtalen. Se om du kan forbinde med noe kjent eller en visuell assosiasjon. Dersom du likevel er usikker, si det navnet du tror det er. Er det feil, blir du korrigert. Det vil sikkert kjennes litt kleint, men du vil huske det enklere neste gang.